en av de barna. Du er djevel. Du er en av de barna. Jeg er djevel. Jeg er djevel. Hva? Vi skal I helvete. Og dette Du får... Og Karl Johan. Du får ha en fin dag, da. Hva? Du får ha en flott dag. Vil du ha kort? Kort? Dekk I helvete! Hva? Reis til helvete med deg! Faen av deg! Hva? Stå faen ikke og glide meg, din faen! Hva skjedde? Hva gjorde du? Hva gjorde du? Han ikke normalt.